Heureusement que tu vas avoir United. Enfin, Thomas. Faut que vous saxez en os. La bille formule de fumier. En plus, mais tu les vignes, il n'y a plus de ligue, alors. Nei, jeg vet ikke. City, hva er det? Ligger på første plass til det. Ja, men United er jo god, da. De blir jo... Nei, jeg tror City vinner. Åh, City. Det er sterk, vet du. Ja, når det var noe Nell skulle komme. Nell? Ja, så ikke han kom. Han snakket om at han skulle komme... Ja, han skulle komme på tid. Vi pratet jo med han i sted. Ja, men han sa han skulle komme en gang, men han ser det ikke. Ja, han kjenner sikkert snart. Ja. Akkurat det er jeg skulle til å si. Ja. Nå kommer jeg. Nå kommer jeg. Ja, jeg går og åpner. Ja. Kan du vente heller? Hello, Mel. Yo, motherfucking bitch. Hva som skjedde? Det var ikke med. Åja. Åh, kan det gå til deg? Hey, yo, what's up? Yo! Así que si consiguen hacer en esta jugada de córner... Hemos podido pasar.